Og det jeg hadde tenkt å snakke om litt om, det var om at Jesus, han er satt til å være dommer for, han er utpekt til å være dommer for levende og døde. Og det er ikke bare, det er ganske spesielt. Og vi kan begynne med å lese fra Apostlenes gjerning kapittel 10, vers 42 og 43. Apostlenes gjerninger kapittel 10, vers 42 og 43. Og der snakker jo Jesus om, nei, der snakker jo Paulus, jeg tror det er Paulus. Nei, Peter. Han forteller jo først om Jesus, hvordan han døde og oppstod fra de døde. Og hvordan Jesus kom og bekjempet synden og ble offret for synden og oppstod fra de døde og gjorde tegn under og mirakler mens han var her og beviste at han var sendt fra Gud. Og vers 42, der står det, han påla oss å forkynne for folket og å vitne at det er han som av Gud er bestemt til å være dommer over levende og døde. Om han vitner alle profetene at hver den som tror på ham skal få syndenes tilgivelse ved hans navn. Halleluja. Jesus er bestemt av Gud til å være dommer over levende og døde. Det er Jesus som har blitt gitt den oppgaven å dømme alle mennesker, både levende og døde. Men de som tro på ham, de skal få syndenes tilgivelse ved hans navn. Og vi kan lese Apostlenes gjerninger kapittel 17, vers 31. Vers 31. For han har fastsatt en dag da han skal dømme verden i rettferdighet ved den mannen som han har innsatt. Han har gitt alle grunnlag for å tro dette ved å oppreise ham fra de døde. Gud har fastsatt en dag da han skal dømme verden i rettferdighet ved den mannen som han har innsatt. Det er ved Jesus Kristus at verden skal bli dømt. Og vi kan lese Johannes kapittel 5. Johannes evangelium kapittel 5. Vers 21-30. Der står det, Jesus som sier, slik far vekker opp de døde og gjør dem levende, slik gjør også sønnen levende dem han vil. Far dømmer ingen, men han har overgitt hele dommen til sønnen. Så Gud, han dømmer ingen, men hele dommen er overgitt til sønnen, til menneskesønnen, Gud som menneske. Det er han som skal dømme verden. For at alle skal ære sønnen slik de ærer faderen eller far. Den som ikke ærer sønnen, ærer heller ikke far som sendte ham. Så Gud har overgitt hele dommen til sønnen for at alle skal ære sønnen på samme måte som faderen. At du kan si, ja, jeg tror på Gud, jeg tror det er en Gud. Nei, Jesus han representerte Gud. Jesus er Gud iblant oss. Den som ikke ærer sønnen, ærer heller ikke Gud. Og
Gud vil at vi skal ære sønnen. For at alle skal ære sønnen slik de ærer faderen. Den som ikke ærer sønnen, ærer heller ikke faderen som sendte ham. Sannelig, sannelig, sier jeg dere. Den som hører mitt ord og tror på ham som har sendt meg, han har evig liv, og skal ikke komme til dom, men har gått over fra døden til livet. Så her ser vi at de som tror på Jesus, de som tror på han som har sendt ham, skal ikke komme til dom, men har gått over fra døden til livet. De skal altså ikke bli dømt. Som vi leste tidligere, det er at vi finner tilgivelse ved troen på Jesus i hans navn. Altså, Jesus satt til dommer for å dømme levende og døde, men vi finner tilgivelse ved troen på han i hans navn. Halleluja. Og den som tror på ham skal ikke komme til dom, men skal ha evig liv. Den som hører mitt ord og tror på ham som har sendt meg, han har evig liv. Og skal ikke komme til dom, men har gått over og fordønt til livet. Sannelig, sannelig, sier jeg det. Den som time kommer og er nå, da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. Slik som far har liv i seg selv, har han også gitt sønn og har liv i seg selv. Han har også gitt ham myndighet til å holde dom, fordi han er menneskesønn. Undre dere ikke over dette, for den time kommer det alle som er i gravene skal høre hans røst, og komme fram til livets oppstandelse de som har gjort godt, og til dommens oppstandelse de som har gjort ondt. Jeg kan ikke gjøre noe ut fra meg selv, etter det jeg hører dømmer jeg, og min dom er rettferdig. For jeg søker ikke min egen vilje, men fars vilje er han som har sendt meg. Halleluja. Så han har overgitt all dom til sønnen, fordi han er menneskesønn. Og det er kanskje fordi Jesus ble menneske og har levd iblant oss, og blitt fristet på samme måte som oss, og vet hvordan det er å være et menneske. Derfor er Gud som menneske, Jesus Kristus, som er overgitt denne oppgaven å dømme levende og døde. Dømme hele verden. Og det var det disiplene forkynte. At Jesus, det er det disiplene og Peter og Paulus og de ble pålagt å forkynne, det er at Jesus er pålagt, eller gitt oppgaven å være dommer. Og levende og døde. Og at det kommer en dag der Gud skal dømme hele verden. Der alle skal bli dømt. Men dommen overgitt til sønn. Fordi han er menneskesønn. Halleluja. Så vi leser i Johannes 5, 24. Sannelig, sannelig, sier dere. Den som hører mitt ord og tror på ham som har sendt meg, han har evig liv. Og skal ikke komme til dom, men har gått over fra døden til livet. Halleluja. Så han som skal dømme oss, Gud som skal dømme oss, det han har gjort, han skal dømme alle etter hva de har gjort i livet. Altså, alle mennesker må dømmes for sin synd. Hvis ingen tar straffen for deg, så må du selv ta straffen for det du har gjort. Enten det er godt eller ondt her på jorden. Men det Jesus har gjort, Jesus som skal dømme, han som er dommeren, han som skal dømme oss. Han kom til jorden, han tok straffen på seg. Han tok vår straff på seg. Sånn at vi skal kunne gå fri. Det er veldig spesielt. Jesus som skal dømme verden, han som har gitt oppgaven å dømme verden, dømme døde og levende, han har selv tatt straffen på seg. Ikke bare straffen, men han har også
overvunnet synden. Han har overvunnet verden. Han har overvunnet Moseloven. Og han har avskaffet Moseloven. Og han har drept det gamle mennesket. Jesus, han kan gi tilgivelse for synd, fordi han har offret seg selv for vår synd. Og han har drept det gamle mennesket som var svak for synd. Og han har tatt på seg våre sykdommer. Og han har tatt på seg forbannelsen som kom over verden. Og korsfestet forbannelsen. Sånn at vi skal gå fri. Altså, alt dette har han gjort. Han som skal dømme verden. Han selv har tatt alle djevelens gjerninger på seg selv og blitt korsfestet. Tatt på seg synden så vi kan gå fri. Det er veldig spesielt at han som skal dømme verden, han har selv blitt offret. Han har offret seg selv for den synden som han skal dømme oss for. Han har blitt offret for det. Han selv. Hengt på korset. Tatt på seg straffen. Sånn at vi skal slippe å bli straffet. Så vi skal slippe å måtte stå for dommen. For han vil ikke at vi skal stå for dommen. Men dette er noe han tilbyr oss. Han tilbyr oss frihet. Wow. Han tilbyr oss å gå fri fra dommen. Og det står i Matteus 11, 28-30. Matteus 11, 28-30. Halleluja. Der sier Jesus. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere og lær av meg, for jeg er mild og ydmyk av hjertet, og dere skal finne hvile for deres sjelene deres. For mitt åk er ganglig, og min byrde er lett. Jesus tilbyr oss frihet. Han tilbyr oss frelse. Omvend dere og tro på evangeliet. Altså, Gud tilbyr oss frelse. Han tilbyr oss å bli reddet. Han tilbyr oss det han har vunnet for oss. Men vi må ta imot det. Han tilbyr oss liv i overflod. Vi kan lese over fra Johannes 10:10. Johannes 10:10. Tyven kommer ikke for noe annet enn å stjele og drepe og ødelegge. Jeg er kommet for at dere skal ha liv, og det er i overflod. Jesus kom for at vi skal få liv, og det er i overflod. Han kommer ikke bare for å frelse oss. Han kommer ikke bare for å frelse oss fra dommen, men han er kommet for å gi oss liv, og det er overflod. Han kommer ikke bare for å redde oss fra syndens makt, og fra loven, og fra forbannelsen, men han kom for å gi oss liv, og det er overflod. Kom til meg, dere som strever og tungt å bære, og jeg skal gi dere hvile. Men han skal også gi oss liv, og det er overflod. Det er hans plan, det er hans løfte. Det er han som skal dømme oss, har gjort alt for å redde oss. Men vi må ta imot denne gaven. Og der står det Johannes 1:12. Johannes 1:12. Vi kan lese fra 11-12. Der står det: han kom til sine egne. Johannes 1:11-12. Han kom til sine egne, og hans egne tok ikke imot ham. Men hver den som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn.
de som tror på hans navn. Vers 13. De er født ikke av blod, ikke av kjøttsvilje, heller ikke av mannsvilje, men av Gud. Det er den som tok imot ham. Det er den som tar imot den graven som Gud tilgir oss. Som dommeren tilgir oss. Gud som skal være dommer, som er utpekt til å være dommer over levende og døde. Han tilbyr oss frihet. Han tilbyr oss å gå fri uten straff. Men i stedet for straff og for liv og det overflod. For frihet på alle plan. Og Jesus, det står der at av denne grunn kom Jesus, og det var for å ødelegge alle djevelens gjerninger. 1. Johannes 3,8. 1. Johannes. Det er tilbake mot åpenbaringsboken. 1. Johannes 3,8. Det står det. Den som gjør synd. 3,8. Den som gjør synd er av djevelen, for djevelen har syndet fra begynnelsen. I denne hensikt ble Guds sønn åpenbart at han skulle tilintetgjøre djevelens gjerninger. Halleluja. Jesus kom for å ta på seg vår synd og straffen for vår synd, så vi kan bli fri. Ikke bare tilgitt, men bli fridd fra synd. Fridd fra syndens makt og fra djevelens makt. Djevelen kom og gjorde djevelen selv til intet gjennom døden på korset. Jesus har gjort alt. Når han hang på korset, så sa han, det er fullbrakt. Jesus gjorde alt som sto i sin makt. Alt, ikke bare alt sto i hans makt, men han gjorde alt som skulle til for å fri oss fra djevelens gjerninger. Og fra dommen. Og gi oss liv og overflod. Så hvordan tar vi imot denne graven? Hvordan kan vi gå fri? Altså hvis du skal i fengsel og bli straffet og skal få dommen. Hvis noen kommer og tilbyr deg å betale dine løsepenger så du kan gå fri. Jesus har betalt løsepenger for oss så vi kan gå fri fra dom og straff. Og så har han gjort så mye mer, sånn at vi skal i tillegg få liv, og det er overflod. Hvis noen tilbyr oss det, hvem vil ikke da ta imot? Og gå fri. Så her er jo veldig viktig at vi forteller mennesker at vi går mot dom og straff. Men Gud tilbyr oss å gå fri. Men vi må ta imot denne gaven. Fra Gud. Og hvordan er det da at vi tar imot denne gaven? Jo, det står i Markus 1,15. Markus 1,15. Han sa, tidens fylde er kommet, og Guds rike er nær. Omvend dere og tro på evangeliet. Omvend dere og tro på evangeliet. Halleluja. Så det er sånn vi tar imot Guds gave. Det er å omvende oss og tro på evangeliet. Og som vi da har vist tidligere, å tro på evangeliet, hva vil det si? Johannes 10, 26-28. Johannes 10. Der står det. Som Paulus sa til noen. Men dere tror ikke, fordi dere ikke er av mine sauer. Som jeg sa til dere, mine sauer, de hører min stemme, de hører min røst. Jeg kjenner dem, og de følger meg.
Og jeg gir dem evig liv, og de skal aldri evighet gå fortapt, heller ikke skal noen rive dem ut av min hånd. Ser du her? Mine sauer hører min røst, jeg kjenner dem, og de følger meg. Det er å tro på Jesus. Det er på ene måten å tro på det Jesus har gjort for oss. Tro at han er Gud som ble menneske og tok vår straff på seg. Selvfølgelig må vi tro på det, ellers kan vi ikke følge han. Men innebærer også å følge han. Omvende og tro på evangeliet. Altså, vi omvender oss til å følge han, og vi tror på det han har gjort. Så å tro, det er tosidig. Det ene, det er jo å få visshet og høre hans røst, få visshet om hva han har gjort, og så følger vi han av hele hjertet. Det er det, den måten Gud har fastsatt, at vi kan ta imot denne gaven. Det er å følge Jesus, tro på det han har sagt, og følge han. Omvend oss. Omvend oss av hele hjertet til å holde fast på hans ord. Til å holde fast på hans ord. Tro på han, holde fast på han, følge Jesus. Det er jo å følge det han har sagt, det å følge hans ord. Jesus er Guds ord. Og når vi gjør det, så skal vi få evig liv. Og jeg gir dem evig liv. Og de skal aldri evig gå for det. Da gir Gud oss evig liv. Da gir han oss frihet fra dommen. Da unnflyr vi dommen. Da får vi i stedet evig liv og liv i overflod. Det er det han har lovet oss. Og når vi da lærer han å kjenne, så skal vi finne hvile for våre sjeler. Hvile, fred og glede. Halleluja! Amen. Amen. I Jesu navn. Og så, jeg kan gå litt videre. Og det er å tro, altså. Hva er det Gud vil? For at vi skal kunne ta imot denne gaven og bli frelst. Altså, hva blir vi blir frelst fra dommen, rett og slett. Vi blir frelst fra dommen. Det er det første. Men vi blir også frelst fra syndens makt. Og vi blir frelst fra sykdommens makt. Og vi blir frelst fra dødens makt. Og vi blir frelst fra djevelens makt. Og vi blir frelst fra forbannelsens makt. Og vi blir frelst fra alle djevelens gjerninger. Det er det vi blir frelst fra. Men for å bli frelst fra dette her, så må vi tro. Vi må omvende oss og tro på evangeliet. Og det er tilsvarende å elske Jesus. For den som elsker Jesus, han hater det onde. Han hater det, når han omvender seg fra det onde til å holde seg til hans ord. Det er å elske Jesus. Det er å tro. Og tro, det er å elske sannheten. Tro, det er å elske Jesus. Og tro, det er å frykte Gud. Å frykte Gud, det er å hate det onde. Så å frykte Gud og tro og elske Jesus, det er det samme. Å frykte Gud, det er å hate det onde. Å elske Jesus, det er også å hate det onde. Å holde seg til Jesus. Det er å vende seg fra det onde og holde seg til Jesus. Da elsker du Jesus. Da tror du på han. Da følger du han. Det er det som ligger. Det er det Gud krever. For at vi skal gå fri, så må vi omvende oss og tro på han. Omvende oss og holde oss til hans ord. Holde oss til Jesus. Følge han. Og det er nødvendig at det blir gjort av hele hjertet. Av hele hjertet. Vi må omvende oss av hele hjertet. Vi må følge Jesus av hele hjertet. Vi må holde oss til hans ord av hele hjertet. Da holder vi oss til Jesus. Det er det han krever. Gud vil at vi elsker han. Og det var det han prøvde Adam og Eva med også. Det var det han krevde av Adam og Eva, egentlig. For at de skulle kunne ete av livets tre, så måtte de først vise at de elsket Gud av hele hjertet. Og de måtte vise at de gjorde det ved å holde fast på det Gud hadde sagt. Ved å holde fast på Guds ord. Som de ikke da klarte. De holdt fast på, de fulgte, de ga etter for djevelen sitt bedrag og sin løgn.
Men Gud vil at vi skal elske han av hele vårt hjerte, all vår makt, all vår forstand. Det er det første budet, det er det viktigste, det er altomslukende, det er det som skal til for at vi skal kunne fly unna fordervelsen som er i denne verden. Det å elske Gud av hele hjertet. Og hvis vi elsker Gud av hele hjertet, eller jeg kan lese et skrift, Johannes 14, 21. Den som har mine bud og holder dem, han er den som elsker meg. Den som elsker meg skal bli elsket av min far, og jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Så her sier Jesus at det å elske Jesus, det å ha hans bud, det å høre hans røst, for å si sånn, og holde ordet, følge han. Den som har mine bud og holder dem, han er den som elsker meg. Altså, det er den som hører hans røst og følger. Det er den som elsker Jesus. Og det er det som skal til for å gå fri, altså. Vi må elske Gud. Vi må holde oss til han. Vi må følge han. Vi må omvende oss og tro på evangeliet. Halleluja. Men for at vi skal omvende oss og tro på evangeliet, så betyr det at vi kan ikke elske verden. Johannes 2, 15. Elsk ikke verden, eller de ting som er i verden. Hvis noen elsker verden, er vår fars kjærlighet ikke i ham. Dette er en formaning. Og her også kommer det videre vers 16. For alt som er i verden, kjødets lyst, øynenes lyst, stolthet i livet er ikke av vår far, men av verden. Verden forgår, det samme gjør verdens lyst, men den som gjør Guds vilje forblir til evig tid. Her, dette er en formaning om å ikke elske verden. Og da er det snakk om, det er ikke snakk om følelser, men det er snakk om kjærlighet. Det er snakk om trofasthet og overgivelse. Akkurat som vi sa, Johannes 14,21, det er jo også, å elske Gud. Det er også en formaning, du skal elske Herren i Gud av hele ditt hjerte, all din makt, all din forstand. Det er også en formaning. At når du kommer til tro på Jesus, så tar du et valg å elske Jesus og elske Gud av hele ditt hjerte. Du velger å gjøre det. Og da er det ikke snakk om en følelse, men det er snakk om et valg om å holde seg til hans ord. Sånn at den som elsker meg, han holder fast på mitt ord. Han holder mitt ord. Det er et valg vi tar om å holde fast på hans ord. Det er et hjertets valg som vi tar. Og det her er et valg også der vi velger å omvende oss fra å elske verden. Vi omvender oss fra å holde oss til verden, og til verdens løgn, til organisasjoner, og til og med de som kalles for menighet. Altså, alt som ikke er enighet med sannheten, falske lærdommer, mennesker, grupper, tradisjoner, ritualer, kjød, vi må omvende oss fra å holde oss til dette her, til å holde oss til Jesus. Til Guds ord, til Guds ånd, og til Guds sannhet. Til sannhet. Omvend oss fra å holde oss til syndens og kjødets lidenskaper, til å holde oss til Kristus. Det er ikke det at vi blir perfekt, men vi velger å... Det er vår retning. Vi begynner å tjene Gud. Og så skal han hjelpe oss til å bli fri. Det er en hjertets holdning. Det er ikke snakk om å være perfekt, men det er snakk om hjertet. Når hjertet er godt, eller som det står i Bibelen, når øyet er godt, da blir hele legemet rent. Altså når Gud ser at hjertet er overgitt og trofast mot han, og vil følge han, søker Guds rike først, da tar han imot oss, og så gir han oss denne gaven. Han gir oss frelse, han gir oss tilgivelse. Han gir oss frihet fra synd. Han gir oss sitt rike. Han gir oss løftene.
Han gir oss velsignelse. Han gir oss alle himmelens velsignelse. Det gir han til oss. Gud vil at vi altså skal være overgitt og trofast mot Kristus. Og hans legeme. Altså, legeme er jo Kristus. Den som elsker Gud, han vil også elske den som er født av ham. Altså, den som elsker Gud, vil også elske de som også elsker Gud. Det er et tegn på at vi elsker Gud. Det er at vi også elsker de som er født av han. Altså, de som er født av han, det er de som også elsker Gud av hele sitt hjerte. De som har gitt sitt hjerte til Herren. Hvis vi ikke bryr oss om andre som er født av Gud, så bryr oss om de som elsker Jesus. Vi bryr oss ikke om menigheten, vi bryr oss ikke. Det er et dårlig tegn. Det eneste vi bryr oss om er oss selv og vår egoisme. Da er et dårlig tegn. Så Gud vil at vi elsker hverandre. Det er en del av det å elske Gud. Det å elske hverandre. 1. Johannes 3, 18. Jeg sa det. Mine barn, la oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og sannhet. På dette vet vi at vi er av sannheten, og våre hjerter faller til ro innenfor ham. Halleluja. 1. Johannes 4, 7. Der står det. 4... Elsker hverandre, for kjærligheten er av Gud, og hver den som elsker er født av Gud og kjenner Gud. Den som ikke elsker, kjenner ikke Gud, for Gud er kjærlighet. Så det er så å gi rom for kjærligheten til å elske hverandre, ikke bare i ord, ja, jeg er så glad i deg, og fint å se deg her, og smile. Men vi elsker i ord, i gjerning. Vi hjelper hverandre, vi bryr oss om hverandre i praksis. Ikke bare i ord. Så det er en oppfordring her. La oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og sannhet. Og så vil Gud selvfølgelig at vi har fellesskap og arbeider for han ettersom han leder oss. Etter hans ord, i hans legeme, at vi har fellesskap med de som elsker Gud, i hans legeme, sånn som han leder. For det er hans vilje. Gud vil fellesskap. Gud vil ikke at vi skal holde oss i en kirkesamfunn, eller en sekt, eller en gruppering, men til hans legeme, elske hverandre, elske brødrene, ha fellesskap, sånn som han leder oss til, i hans legeme. Som han, at vi følger han der. Halleluja. Gud har gitt oss frihet. Bare nå vil jeg si til slutt. Gud har gitt oss frihet. Så lenge vi elsker han, så har han gitt oss frihet til å vandre i ånden. Halleluja. Til å følge Jesus. Vi er ikke bundet. Du må melde deg inn. Du er bundet til en menneske, eller du er bundet til en gruppe, eller du er bundet til en kirkesamfunn, eller du er bundet til noe annet. Men han har gitt oss frihet. Han har gitt oss frihet til å følge han. Men en del av å følge Herren er at Gud vil fellesskap. En del av at vi tegner på at vi er født av Gud, er at vi elsker brødrene. Vi lengter etter fellesskap med de som elsker Jesus av et helt hjerte. Vi elsker fellesskap. Vi lengter etter fellesskap. Hvis vi ikke elsker brødrene, da er vi ikke født av Gud. Hvis vi ikke lengter etter fellesskap med de som elsker Gud, så er ikke vi kristne. For det sto her, det. Hva skjedde det jeg nettopp leste? Var det 4-7? Elsket, la oss elske hverandre, for kjærligheten er av Gud. Og hver den som elsker er født av Gud og kjenner Gud. Den som ikke elsker kjenner ikke Gud, for Gud er kjærlighet. I hvert fall den som ikke elsker, han kjenner i hvert fall ikke Gud.
Men den som er født av Gud, han er født av Guds kjærlighet. Guds kjærlighet er født av den. Det vil være et sikkert tegn på at vi er født av Gud, at vi begynner å lengte etter fellesskap med brødrene. Vi bryr oss ikke lenger bare om oss selv, og mitt, og mitt, og mitt, og mitt. Men vi begynner å bry oss om hverandre. Og i dette her, så har Gud samtidig gitt oss frihet til å vandre i ånden. Frihet til å tjene Jesus. Frihet til å holde oss til han. Frihet til å følge Jesus. Frihet til å ha fellesskap med brødre som han leder i sitt legeme. Etter hans ord. Og det kan lese et siste skriftet, det er Galaterne 5.1. Galaterbrevet 5.1. Stå derfor fast i den frihet Kristus har frigjort oss til, og la dere ikke nok en gang binde under trelldommens åk. Det er mange som kommer og pålegger oss og gjør forskjellige ting, og binder oss til ting, og fanger oss under ritualer og tradisjoner, og kirkesamfunn, og sekter, og grupper, og mennesker, og lærdommer, og... Men stå derfor fast i den frihet Kristus har frigjort oss til, og la dere ikke nok en gang binde under trelldommens åk. Og dette sier han jo i forbindelse med noen som kommer og krever at noe, ja, de må omskjære seg. De kan ikke bli frelst uten at de blir omskåret. Og så sier han i vers 2, jeg, Paulus, sier at å bli omskåret kan ikke Kristus være til noen gang for det. Det har kommet bort fra Kristus, vers 4, det har kommet bort fra Kristus, det som blir rettferdiggjort ved loven. Det har falt ut av Norge. Men, og vers 6, for i Kristus gjelder hverken omskjærelse eller ingen omskjærelse noe, men bare tro virksom ved kjærlighet. Halleluja! Så, takk og lov. Så Gud, han er satt, Jesus er satt til å være dommer over levende og døde. Og når vi går og vittner om Jesus og forteller om Jesus, så er de bry seg. Men Jesus, det er han som er satt til å være dommer av levende og død. Den dagen alle mennesker skal bli dømt, så er det Jesus som skal dømme dem. Men samtidig har Jesus gitt sitt liv på korset for oss. Han har betalt løsepenger sånn at vi skal kunne gå fri. Men denne gaven, den må vi ta imot. Og den måten vi tar imot det på, det er ved å omvende oss og tro på evangeliet. Eller ved å elske Jesus. Gud krever for at vi skal bli frelst, at vi elsker han. Han elsker oss av hele sitt hjerte allerede. Men han krever at vi elsker han tilbake. At vi holder, og det betyr at vi holder oss til han og til hans ord. Vi holder ikke til det som er moderne i tiden. Når jeg holder meg til... noen holder seg til å gå i homotog, og noen holder seg til hor og løgn, og noen holder seg til det. Noen holder seg til ondskap. Men vi holder oss til Guds ord. Vi holder oss til sannhet. Vi holder oss til Guds ånd og Guds kjærlighet. Og Guds kjærlighet, Guds ånd, den vil ikke lyge. Gud lyger ikke, han stjeler ikke, han driver ikke ho. Den som elsker Gud, han hater det onde. Det er ikke det at vi er perfekte og får alt til, men vi hater det onde. Vi omvender oss. Vi vender oss vekk fra det onde så godt vi kan og prøver å holde oss til Guds ord og til sannhet. Og så stoler vi på Gud, at han skal hjelpe oss. Han hjelper oss. Han er vår hjelper. Han hjelper oss til å klare det. Og det er det han sier. Jeg hjelper deg. Vi lever ikke lenger selv. Jeg lever ikke lenger selv. Men det livet jeg nå lever, det lever jeg i troen på Kristus som bor i meg. Som lever i meg. Kristus lever i oss. Og han lever i oss for å virke i oss til å ville
og til å gjøre hans vilje. Det er Guds plan. Gud skal flytte inn i oss, bo i oss og være vår styrke, være vår helse, være vår frihet, være vår visdom, være alt. Han vil hjelpe oss og gi oss kraft til alt, være vår frihet fra synden. Så det ikke blir noe eget strev med stress og krav, men det blir Kristus i oss som gjør verket, i Jesu navn. Amen. Amen. Ok, så kan vi bare si til slutt at hvis du vil høre mer forkynnelse av meg, så kan en gå til YouTube eller til www.trustchrist.faith eller www.kjellmatland.com. Amen, Jesus.